Og nå skyter du? Ja, det håper jeg. Gjør det. Hva er problemet? Nei, det var en kule som hadde jammet seg i nossen. Ah, ok. Ja, det. Så jeg fikk ikke noe skudd. Ingen skudd som kom. Ja, det. Nei. Skal jeg prøve å pushe litt på midten med en gang da, eller? Vi må den altså det. Ja, kan vi prøve det. Mm. Han kommer sikkert til å putte 1 eller 2 På venstre siden der, ja. Big time. Så får bare prøve, er det noen som har long range? Ish. Ish, ja. Prøv også å holde den litt, du da. Du har da begynt uten at vi som visste av det. Nei. Midten på haugen. Midt av bunkeren, en. Hit! Har den tatt han på høyreflanken, eller? Nice. Nei. Prøv å pushe opp litt på høyresiden. Prøv å pushe opp litt, ja. Jeg har tatt ifra der. Hørte jeg. Joakim, pistolen fyrer ikke! Vi hore! Bed meg, Joakim! Jeg skjønner det. Hit! Hit, hit, hit! Hit! Ah, fucking slay on it.
Beklager. Sorry. Yes. Pushen fram. Ta den her, så defender vi. Defender. Det ligger rett der. Ikke skjoldet. Joakim er ved safe zone. Ned mot spanen bortafor. Du kan sikkert få noen shots. Litt lenger høyre. Det er mulig de sprang venstre der du skjøt nå, ja. Følger noen med mot spanen og sånn. Safe zone. Der var Joakim i hvert fall. Nice. Japp. Han drev hjemme etter meg. Ja. Joakim er tatt. Friendly. Game!